Ja, det en sang igjen I kveld. En siste sang. Men vi har lyst til å ha med oss en av dere. Og det selveste Gründeren. For vi har rykter om at Øystein kan jo spille gitar. Øystein, kan vi klappe en Øystein? I will only join this song if I also can have Kjetil to join me. I don't know what's going to happen now, but I see that I've seen that they have a trumpet here. Kjetil is a trumpet player. Oh, I sense that.